er dere kjærester? Ja. Ja. Wow! Vi har fått så jævlig mange spørsmål om det, så det er jo deilig å på en måte endelig føle at ja, ja, da får vi bare si det da. Så vi har på en måte holdt det litt tett. Ja, Emil, du sier at folk har prøvd å ødelegge. Kan du si litt om det? Det er alltid sånn der, jeg så Ferdinand gjorde det på byen i går, eller jeg så Emil gjorde ditt eller datt, og så er vi litt sånn, ja. Nei, vi har jo faktisk et litt annet type forhold også. Vi har jo et åpent forhold, og det betyr jo at vi har jo hverandre i tykt og tynt, men vi er også åpne for å få litt side business. Ja, hva vil det si? Ikke liksom involvere seg følelsesmessig med noen andre, men sex er greit. Ja. Ja. Basically, egentlig det. Hvordan har det funket for dere? Har det oppstått noen konflikter, eller? Hittil så har det funket veldig bra. Vi har jo litt sånne regler, og vi har liksom vært litt sånne våre følelser kommer jo først, og så er det jo liksom ikke noe vi holder skjult for hverandre, da. Det er jo veldig mange, i hvert fall homofile forhold, som er allerede åpne, men de har ikke snakket så mye om det. Det er sant. Det er veldig sant. Ellers så er det forhold som ikke er åpne, men det er allikevel jævlig mye utroskap. Så da er vi litt sånn, her er vi i hvert fall straight forward, vet hva vi... Gay forward. Så vet vi hva vi får og hva vi... Ja, det er egentlig litt... For oss så er det trygt og godt. Ja.